personlig rekord den koreaneren på 5000, men det mer nesten en ja, en halv uke bak Gianni Romme, Johan. Ja, det faktisk, hvis vi ser de personlige rekordene, det kan jo være litt interessant, så har jo Ådne 6.40 da, og Romme har 6.18, det en runde det. Vi I gang, Ådne Søndrål I yttre bane I gul drakt, og for første gangen på mange år så kan vel Ådne Søndrål vinne et samløp med en på 5000 meter nå. Det begynner å bli stund siden sist, Egil. Ja, denne koreanen har 6.49,61, han bare 19 år, vant altså 500 meter. Han veget med Ådne løper. Ådne åpner på 18.5, og det vi litt spent på, det om Ådne vil prøve seg på en intervalltaktikk som en... Sies som skal gjøre på 10.000, han snakker muligens om å prøve deg på femmer nå. Ja, det gjør han. Og 18.5, det var derfor jeg ble stille. Det to tiendeler bak Rommes åpning, da satte verdensrekord I Calgary. Men nå gikk Ådne kjempeteknisk på langsiden, altså skjærne gikk rett frem, og nå kjører han igjen. Ja, nå gassen. Her det intervall på høyt nivå. Her går det fram og tilbake, og Ådne Søndrål sprinter fra Jabong Choi. 39.2, 30.6 på første runden på Ådne Søndrål. Beklager jeg deg mer. Ja, altså hold dere fast. Det tre tiendeler foran gjeldende mesterskapsrekord, som Vadim Sajotin satte på Hamar I fjor på 6.27,50. Ja vel, Ådne, passerer deg hvor vi sitter nå ut på oppløpssiden igjen, og publikum står og måpen satt. Vet ikke helt hva de skal tro, men nesten I halvside foran Choi nå, passerer på 1.17,28,6 I runde 10. Ja, da må vi begynne å samle inn med Gianni Rommes verdensrekord, da. Det 1,9 bak Rommes verdensrekord. Se nå, han stoppa nå. Nå går han skjærne med eget rett frem, da bruker han I hvert fall lite krefter og blir lite belastning for lårmuskulaturen. Dette har aldri noen gjort I internasjonal skøytesport før. Altså pioneren Ådne Søndrål. Nå ser det ut som en på lørdagstur. Det greit å se en lørdagskveld. Og så begynner han å spurte. Ja, nå publikum begynner å oppfatte hva som skjer. Ådne spurte på igjen på serie 1400 meter. På 1.51.53.33.6. Det var på grunn av to ferie på langsiden. Ja, og der ligger han fire tiendeler bak denne mesterskapsrekorden til Sajoti. Se nå, nå spurte han på. Kan det her gå da? Nå han oppe I ganske høye melkesyreverdier, det skal vi være klar over, og jeg helt overbevist om at de høye melkesyreverdiene, de går han ikke ned når han går disse rolige dragene innimellom. Vi ser hvor lenge dette kunststykket varer. Ja, det får vi virkelig gjort på serie 800 meter nå på 2.21.1.29.6-runde på oppe. Så tar han videre seg. Da tok han altså et tiendel på Gianni Rommes verdensrekord fra forrige helg. Han ligger 5,9 bak, men likevel, han ligger jo 5 tiendeler foran mesterskapsrekorden til Sajoti. Ja, publikum rundt oss på tribunene, de står og flirer og skjønner ingen verdens ting av hva det åpne Søndrål holdt med. Og avkrok, den nederlandske treneren på indre bane, går bare å riste på hodet. Ja, dette altså et skøytehistorisk eksperiment som Hollingdølen gjør her. Og ære være han for det, jeg ikke noe tro på det. Og så spurte han på 2.55.7, 3.4.6 runde høyt opp, men nå skal han ha en spurtrunde da. Han ligger jo 8 timer foran et skjema til 6.37. Så et bilde av Ritsma på indre bane som står og måper like mye som resten. Skøyteløperen skjønner ingenting nemlig om. Nei, det gjør ikke det. Vi ser om det blir en 30 blank runde igjen da, eller oppover. Ja, jeg litt spent. Han ser litt sliten ut da, men passerer på 3.25 I 30,1 I rundetid, og så tar han ferie. Det utrolig moro, vet du. Han ligger 3,2 bak denne mesterskapsrekorden til Sajotin, og det jo faktisk halvveis. Og han har jo uttalt det at det hjelper ikke hvor mye jeg vil når kroppen ikke interessert til å gå mer enn 4 runder, sier han. Nå gjør han et eksperiment for å se om kroppen faktisk villig. Han leker 5000 meter. Han jo altså verdens beste 50 meter løper, selv om han mistet denne verdensrekorden sist helt. Ikke feilkjær ødela jo for ham. Og bare så dere klar over det, han går ikke I mål nå, han held på å legge seg opp fart, 4.02.1.36.2 I rundetid. Det her det største variasjonen på rundetida internasjonal skøytesport noensinne har sett. Ja, men nå han bare 9 tiendeler foran skjema til 6.43, og vi skal minne da om at Martin Feigenwinter fra Schweiz har bestetid på 6.43 blank, foran Martin Noll Kanada, 6.45.16. Sigmund Polen 6.45.43, kopiert til USA 6.49.63. Og det verste av alt, Ådne held på å ta igjen sin koreanske parkamerad med nesten en runde. Passerer nå på 4.33.5, og så held på å ramle Ådne. Nære på at den gikk over ende, men klarer å holde seg på bena.
Ja, da ligger han 2,5 bak et skjema til 6,37. Det umulig nesten å sammenligne med skjemaer. Vi kan nevne han ligger 5/10 bak Feigenwinter, som også leder på 6,43. Så han går ikke så mye dårligere enn sin personrekord. Ådne for øyeblikket. Det han 7. VM. All round dette, og det var I fjor han gjorde denne flotte innsatsen. Han ble nummer 6 sammenlagt. Da satte han personrekord på 5000 meter. Så gasset Ådne på igjen. Her humor på høyt plan. 5-0-9-1-35-6 rundetid. Ser litt smidig ut Ådne, men samler krefta til spurtrunden. Ja, nå har han 4,1 bak Feigenwinter, som hadde 32,3 på siste runden. Så hvis han går ned da, på en 30, så har han det. Ja, det fremdeles bra drag I Ådne, altså. Noen dårlig inngang til yttresvingen, det der. Og vi vet jo det at I skjøtesporten sitter mange hjemme og noterer rundetida, og dere får trøbbel hvis Ådne skal gjøre det her hver gang. Ja, må under 6, eller gå på cirka 6,40 for å slå mot Jette I sammendraget. Nei, men det 6,50. Passerer på 5,42, 1,32 nyrunde nå, så roer han det litt igjen. Ja, det fremdeles bra. 1,1 bak Sigmund, som sluttet på 6,45,43 I første par. Han ser jo ut som på vei bort I pølsebua på vekslingssida, da. Jo, men nå kommer han I mål. Da det bare 600 meter igjen. Dette går jo strålende. Jeg sa 6,50. Han må gå på litt under 7 blank for å holde unna for Bottiet I sammendraget, og det klarer han noe med glans. Nå tar han litt lengre spurt nå. Lengre spurt nå. Ja, men nå går det inn I siste runden, så nå blir det en skikkelig siste runde. Passerer siste gang Ådne på 6,18,8,36, 6 runde, og nå skal det være ren spurt hele veien. Ja, da han 5,3 bak Sigmund, altså han går rundt 6,50 slutter da, det jo ikke noe all verden det. Men det bare en interessant måte å gjøre det på, men nå han jo spist som en pinne. Vi ser at det venstre låret hans så vidt han kan klare å bruke. Stolpret seg inn I siste yttersving. Vi får bruke det gamle slagordet, Johan. Det handler ikke om å vinne så lenge man får seg en pinne. Ådne Søndrål inn mot mål. Han har vondt nå. Han har ordentlig vondt. Og det her, ja, det så vidt han kjent seg over streken på 6,54,08. Ja, han går jo opp I teten I sammendraget, men ja, ja. Noen stor 5000 meter var det ikke, men det var et interessant eksperiment. Og det var helt sikkert den hardeste måten man kan gjennomføre en 5000 meter på. Det jeg overbevist om, så han fikk en kjempe treningsøkt med høye melkesyreverdier som skal slite godt med på 1500 meter I morgen. Ja, spørsmålet hvor lurt det her var. Vi skal få oss en prat med den norske lagledelsen senere. Og Choi, han går nok baklengs over mål på 7,21,29. Det var det dårligste som prestert I et VM på lenge. Choi altså. Inn på femteplass I sammendraget. Ådne I ledelsen sammenlagt da med 77,488 I poeng. Ja, han har et drøyt halvpoeng på Bottiet på andreplass. Og det cirka 1,5 sekund på 1500 meter I morgen. Det jo litt interessant dette hvor mange som får lov til å gå 10.000 meter. Det bare 12 stykker I VM. Og du må være blant de... Hvis du blant de 12 beste, både sammenlagt etter tre distanser og på 5000 meter, så du klar. Jeg svelger nesten guldkjede, men det var en stor opplevelse. Så alle de som har klart det, de klare for 10.000 meter. Ådne kommer ikke blant de 12 beste på 5.000 meter etter løpet, men jeg vil tro at med god 500 I morgen, så han der og får gå 10.000 meter. Petter Andersen I det fjerde paret her på 5.